Ja, velkommen til Ukeblikk, første pinsedag. Som dere ser så står vi på baksiden av kirka. Og med meg her har jeg Reier Fossum, leder i menighetsrådet. Foruten at kirka i år feirer 1000-årsjubileum, så har menighetsrådet, Reier Fossum, planer om å gjøre noe med baksiden av kirka. Ja, vi har... Det er en drøm som er i ferd med å realiseres, og så få innkjørselen til kirken på baksiden, slik at vi slipper trafikken på, over riksveien og på framsiden. Og vi har jo vært i kontakt med grunneieren og diverse kommunale myndigheter for å få det her til, og det ser ut som at at det skulle gå bra. Mm. Det er bare det at foreløpig så har vi egentlig hatt for lite tid til å arbeide med saken, men det vil jo bli gjort etter hvert. Så det har jo vært ganske trangt her med parkeringsplasser ved store høytideligheter. Så nå blir det en løsning på? Ja, det blir i alle fall artig bedre, for vi regner med oss her på baksiden så kunne få plass til en, kanskje en 15-20 biler. Det er ikke noe mer altså, men det blir da i tillegg et parkanlegg og en pen, verdig inngang til kirka. Mm. Men da får vi se baksiden av kirka mer enn vi har gjort tidligere. Det gjør vi, men hvis den får shine opp litt her, så blir ikke baksiden dårligere enn framsiden, for å si det på den måten. Du, det er en fin kirke vi har i Valnesfjord. Ja, det er virkelig fint, verdig bygg, ja. Synes jeg. Og nå er vi jo inne i pinsehelga, midt inne i den. Ja. Og jeg har hørt rykter om at det skal gå et visst vakthold her i pinsa. Ja, bispedømmerådet har jo anbefalt alle i bispedømmet også holde et visst vakthold rundt kirkene i pinsetida, av bitter erfaring fra tidligere, hvor det var mange kirkebranner, for å unngå eller forhindre da. Det så har de anbefalt at vi etablerer vakthold, og for egen regning så kan jeg også si at det er ønskelig om folk kunne legge kveldsturen og til området her, slik at det blir litt mer trafikk for sånne uønskede individer. Mm. Ja, det er vel sekstallet som disse såkalt satanistene beskjeftiger seg med. Og tirsdagen så er det vel 6.6. Ja, det stemmer det. Og det er noe liksom med det de har lagt sin elsk på, ser det ut for. Mm. Sekstallet, det er jo dyrets tall. Det er ondes tall. Ja. Synes du at det er veldig trasig at sånne tanker kommer frem i befolkningen? Ja, det er det. Det er virkelig beklagelig at det er blitt sånn. Ja. Jan Børge Johansen, du er med i ungdomslaget og skal gå dette vaktholdet. Du vil ikke si noe om hvordan dere gjør det, men dere er i full gang med forberedelsene. Ja da, vi er i full gang med forberedelsene. Så ingen skal være trygg. Nei. Så her blir det sikkert. Her er det ikke nødvendig å prøve seg. Nei, jeg synes ikke det skulle være nødvendig å prøve seg. Nei, for vi har jo en sånn vakker kirke at den må vi ta vare på. Den må vi ta vare på. Ja. Ja. Ja, det er ikke bare Valnesfjord kirke som må bevares. Nei, selvfølgelig ikke, men de er like verdifulle alle kirkene i kommunen. Ja. Og omkring i hele landet også? Selvfølgelig, ja da. Og der skal det også være vakthold? Ja da, for det er gått ut, det er alle bispedømmer, den oppfordringen om å holde vakthold. Mm. Og slik her i kommunen så vet jeg at både Fauske og også Sulitjelma har etablert vakthold i pinsa. Da får vi håpe at dette her går bra. Det får vi håpe, og håper at det ikke blir bruk for det vaktholdet. Nei.